Lars Christian Wold, som så mange andre, han ble tvunget ut på tur som liten, som mange av oss andre altså. For et par uker siden så vant han Norseman, et av verdens tøffeste triathlon, på 9 timer, 52 minutter og 10 sekunder, for å være helt nøyaktig, Lars Christian. Velkommen og god morgen. Tusen takk. God morgen. Første mann under 10 timer, ikke? Jo, det ble det. Ja, ja. Gratulerer, det fantastisk. Du, hvordan føler du deg nå sånn to ukers tid etter at du kom i mål? Ja, nå det faktisk 3 uker, og selv nå så jeg ikke helt... Det går liksom opp og ned. Ja. I går hadde jeg litt vondt i hodet, og i dag er jeg litt piggere, så det jeg har ikke satt opp så tidlig som i dag siden Norseman. Da, så det sitter igjen i kroppen, altså? Det sitter litt igjen i kroppen. Det går litt sånn, blir litt sånn... Ja, litt mer vinglete form, da. I noen uker etterpå. Her ser vi noen bilder fra... Fra løpet, det vel tilskuere på høyre side her. Det kona di? Det kona mi, ja. Ja, nemlig. Jeg så jo du skrev at det vel Mari, heter det ikke? Mari, ja. Ja, som du skriver, også kalt sukkerklump, honningpai eller hespetre, avhengig av sted og tid. Ja, det varierer jo litt. Jeg med på 20. året som supporter og handy, eller sånn... Hun ganske handler, fantastisk, kanskje? Ja, hun ordner alt, hun. Ja, hun ordner alt, ja. Ja. Hun ganske fantastisk. Men hvordan startet det? Jeg har hørt at du som 7-8-åring tok T-banen fra vinneren, gikk opp i skogen og gikk 3-4 timer alene. Ja, jeg koste meg med det da jeg var liten. Det begynte tidlig med lange turer, da. Gjerne til å kikke ut, gikk fra Frognerseteren til å kikke ut og tilbake igjen, og sånn fast tur jeg hadde. Ja, for det ganske langt da. Ja, det et lange ture. Ja, det et stykke. Og med 4 årstider av Vivaldi på ørene, hørte jeg jo ikke liksom pop og rock. Nei, jeg var litt spesiell som liten. Jeg spilte fiolin, og det var liksom, det var den store hobbyen min da, så likte jeg å være ute i... Ute i marka ellers. Men hva det som har vært avgjørende, synes du, for at du har blitt den personen som kan på en måte dra ut på en sånn tur? For det er ikke for alle dette å være ute i 10 timer og presse seg så kraftig. Nei, det som du sier, så startet det med at jeg ble tvunget ut, helt til det begynte å bli gøy etter hvert også. Og så har jeg to brødre, som er, de er verdenstoppen i paddling nå. Og vi har alltid drevet å pushe hverandre, så når jeg har gjort noe tøft, jeg er eldst, så skal de overgå det, og det har de gjort også. Ja. Og så har vi holdt på sånn, så har det bare blitt tøffere og tøffere. Og så er det det at vi liker å være ute i naturen også, da. Vi har hatt en hytte på fjellet siden vi var små og likte å være i fjellet. Mm. Ja, så har det ballet litt på seg, med at det skal bli mer og mer tøft, da. Og så sier du når du kommer i mål... er du halvt bevisst og lykkeligere enn noen gang? Ja. Går det an å være lykkelig på toppen av Gaustatoppen, men har løpt et helt maraton etter å ha svømt og syklet så langt? Ja, det er litt spesielt. Det høres kanskje ikke helt naturlig ut når man er så sliten og har det så vondt, men det er noe spesielt når man når toppen der, fordi det er så mye, man er så sliten, man jobber så hardt for det. Man er enda mer følelsesladet enn det er noen gang ellers. Så når du i tillegg mestrer noe man har jobbet så lenge mot, så blir det veldig, veldig sterkt. Også i tillegg til at jeg har kona mi rundt meg, mange nære venner. Det blir så mange følelser på en gang at det blir sånn intens lykkefølelse. Da. Og da fridder du til og med til kona i 2013 på toppen, da. Ja, når du kom i mål, gjorde ikke det? Jo, det gjorde jeg. Og hun sa, kødde du? Jeg har lest den du har skrevet om dette. Ja, nei, det var det første hun sa, ja. Hva er liksom dine planer fremover nå? Hva er neste mål? Blir det nye Norseman nå, eller satser du på noe annet? Jeg kommer nok til å være med på Norseman igjen, ja. Fordi det er så spesielt arrangement. Det er så mange jeg kjenner der, det blir så god stemning. Sånn som i år så var det to kompiser med som kledde seg nakne og heiet, og det får du ikke. På andre konkurranser, da. Men målet mitt sånn på sikt er å nå verdenstoppen i triathlon. Og da er det en del andre konkurranser. Altså vanlig triathlon? Ja, langdistans. Gjerne Ironman som er det som er mest. Hva er forskjell på Ironman og Norseman? Ironman er på en måte en egen serie med triathlon. Ja. Det er samme distanse,
Gjerne litt flatere I Iron Man. Når man skal på en måte være så ekstremt og tøft som mulig. Nemlig. Iron Man, så blir det... Det jo tøft nok det også. Ja. Men det går jo ofte litt raskere. Fordi det flatere da. Du må ønske lykke til. Hyggelig at du stakk innom her på morgen. Kristen. Og lykke til neste løp. Tusen takk.